President, ja, dette er jo ingen ny sak, kan vi jo si forsiktig. Helseministeren sa vel at han hadde startet arbeidet med dette i 2002. I 2004 så var det merknader fra Stortinget, hvor man et anmodningsvedtak, hvor man ba regjeringen legge til rette for å etablere et kiropraktorstudium i Norge. Og Stortinget har også senere eller minnet om vedtaket fra 2004. Så mener jeg at en del av forskningsinvesteringene som regjeringen har gjort kan være med på å berede grunnen for et kiropraktorstudium. Jeg mener at også den runden som ble satt i gang i 2010 med et ekspertutvalg, hvor man fikk grundige faglige vurderinger, gjør at mange av spørsmålene nå er besvart. Med andre så står man igjen med at vi må være så ærlige og si at det er et prioriteringsspørsmål. Og det betyr at den type prioriteringsspørsmål som handler om relativt store summer, det er noe man må prioritere hvert eneste år i de årlige budsjettene. Så tror jeg det allikevel er en veldig god anledning når vi har en debatt om dette til å diskutere både muskel- og skjelettlidelser, både fra et helseperspektiv og fra et kunnskaps- og forskningsperspektiv, og det vil jeg mer enn gjerne bidra til.